Hei så folkens, mitt navn er Tappelino, og velkommen til en liten video hvor jeg basically tar og viser frem hvordan man bruker streamingprogrammet OBS. Dette er en video som egentlig er laget for altså, alt av norske, eller altså norsktalende streamere, for jeg vet at det er et enormt stort problem det å bruke det programmet her når man faktisk sitter og streamer, og jeg ser det overalt innenfor altså Twitch-Norge, når jeg ser på norske kanaler, at folk sliter veldig med å bruke det programmet her da, som er veldig trist. Så jeg tenkte at jeg skulle ta og lage en sånn liten video som basically viser hvordan man bruker det. For det er, altså, kanskje hvis man ikke har brukt programmet før, så kan det være veldig, veldig vanskelig. Og i tillegg så har jeg fått en del requests på hvordan man rett og slett tar og bruker det. Til dere som allerede kanskje har lastet ned programmet, så vet dere en del om altså, hvordan disse scenene fungerer. Så jeg kommer ikke til å ta dette i denne videoen, men hvis det på en måte kommer noen requests om at jeg skal gjøre det senere, så kan jeg sikkert ta og gjøre det. Men i bunn og grunn så tenkte jeg at jeg skulle ta og basically gå gjennom innstillingene og ta det på en måte trinn for trinn, slik at dere kan kopiere. Men tingen er at dere skal ikke kopiere, fordi altså, man må ta det i forhold til sitt eget PC-oppsett og i forhold til sin egen internethastighet. Så her har jeg basically altså, hele min OBS satt opp på norsk, så jeg anbefaler jo selvfølgelig dere som ser på denne videoen og som prøver å på en måte følge med at dere setter det på norsk. Da gjør det ting litt grann lettere. Så vi starter basically med koding. Mesteparten av disse tingene her kan egentlig dere bare ta og fylle ut med en gang, utenom dette her med bitrate. Hvis vi skal si det på en litt mer proff måte, går basically ut på hvor mye data du streamer, altså til Twitch og til dine seere. 3500 er den maksimale bitraten på Twitch, og de godtar basically ikke noe mer. Altså det er mulig å streame i mer enn 3500 i bitrate, men i teorien så er det ikke lov, og jeg vet at folk har blitt bannet for det, fordi altså, det tar veldig mye av kapasiteten til Twitch da. Men 3500 er ganske mye, så hvis du er klar over at du har en veldig svag internettforbindelse, så vil du kanskje vurdere å gå ned til 2000 på begge disse. 2000 er veldig, veldig fint dersom du på en måte har en internettforbindelse som ligger på cirka 20 opp og 20 ned. Hvis du er helt nedi 5 cirka, sånn 5 i opplastning og 5 i nedlastning, så burde du sannsynligvis gå hele veien ned til 1000. Men når sant skal sies, 1000 kommer ikke til å se bra ut. Og vi kommer til å komme til en sånn liten del med altså oppløsning og FPS på streamen din. Og til dere som har lyst til å pushe ting litt, da, dere som har sånn super 1337 hacksår PC og internett og sånn, dere har basic, altså, selv om dere kanskje har muligheten til å streame i 60 FPS og 1080p, så er det veldig, veldig viktig at dere tar og setter den her, altså på det maksimale som er 3500. Hvis ikke, kommer dere ikke til å på en måte få den opprinnelige 1080p 60 FPS-følelsen, eller altså bildekvaliteten. Dere kommer ikke til å få det uansett, jeg skal snakke om det litt senere. Og her er det selvfølgelig snakk om lydkvalitet. 160 er litt sånn, altså, det er til dels overkill. Jeg er veldig fornøyd med 160, får veldig bra tilbakemelding på lyden min når jeg sitter og streamer. Men det dere kan gjøre er å egentlig bare ta og sette ned til 128. Det funker utrolig, utrolig god. Godt. Stereo, 148 Hz. Og så er det en liten annen ting her som er NVIDIA NVENC. Jeg er litt usikker på hva man sier det. Men tingene er at det basically, dersom du har en veldig, veldig fin prosessor, så er jo selvfølgelig den her veldig fin å gå for, fordi da kommer basically OBS til å basere all sin kapasitet på din prosessor. Men hvis du går over her i stedet for, så kommer den heller til å basere seg på grafikkortet ditt. Så se for deg da at du kanskje har et veldig heftig grafikkort, men at prosessoren din på en måte ikke er like bra. Da kan du ta og sette den over hit. Jeg har ikke prøvd det veldig mye, men jeg har hørt om en del andre streamere som har fått veldig, veldig fine resultater med det. Og det er ofte de streamerne som kanskje ikke har så alt for fine prosessorer. Det neste er altså kringkastningsinnstillinger, og her er det egentlig ikke så veldig mye dere trenger å gjøre. Altså, her skal dere ta og lime inn altså streamkeyen deres, som dere finner på twitch.tv.
Men her er det litt sånn heftig greie, fordi, altså, hvis dere ser på andre videoer om hvordan man tar og setter opp OBS, så kommer dere til å bli fortalt at, ja, dere må ta den serveren som er nærmest dere, ikke sant? Og så scroller dere ned, og så finner dere Stockholm, ikke sant? Stockholm, nærmest Norge, forhåpentligvis. Jeg vet ikke om det er noen andre servere som kan være nærmere dere, men altså, Stockholm pleier å på en måte være den som faller innenfor folk flest, men nei, ikke ta den serveren, fordi den serveren, den har jævlig AIDS, jeg vet ikke hva det er, men den er basically nede konstant, og det er det mange som er klar over, og så tenker de sånn, ok, hva er nærmere da? Og så tar de London, men nei, ikke ta London heller, London er helt fucka den også, Amsterdam er den ultimate Twitch-server for oss som bor i Norge, hvertfall vi som på en måte bor mellom Oslo og Bergen, eller Halden og Bergen, cirka et eller annet sted der. Det pleier å funke. Ok, så gå for den. Ikke gå for Stockholm-serveren. Den har utrolig, utrolig mange problemer, og dere kommer til å merke det. Bare dere sitter og streamer på Twitch i, jeg vet ikke, en uke eller et eller annet sånt, fordi den serveren, den har ikke lyst til å samarbeide i det hele tatt. Så er det videre til video. Og her blir ting litt mer avansert, fordi altså, veldig mye av det her er basert på hvor sterk PC-en din er, ikke sant? Og her har vi for eksempel, altså fordi jeg har et såkalt altså, NVIDIA GeForce GTX 980 Ti-kort, eller altså jeg er faktisk to stykker da, men det er et kort som basically ligger på rundt 7000 norske kroner den dag i dag, så ja, greit nok, det klarer å på en måte kjøre ting på maks da, ikke sant? Både spill og stream da. Men dersom du på en måte ikke har et like heftig grafikkort og sånne ting, så burde du sannsynligvis ikke ta og kopiere de innstillingene her. I hvert fall ikke den delen her med FPS. Til dere som lurer på hva FPS er, altså det er bilder per sekund. Det, og jo, selvfølgelig, jo høyere FPS du har, jo smoothere kommer det til å se ut. Men det, altså det er ingen vits å gå over 60, ok? Uansett om du har et grafikkort som er 10 ganger bedre enn mitt, ok? Så er det ikke noe vits å gå over 60. 60 er liksom på en måte det maksimale du egentlig kan få på Twitch, sammen med 720p. Og her er en ganske viktig liten detalj som dere egentlig må få med dere. Fordi jeg ser gang på gang, altså når jeg prøver å hjelpe norske streamere rundt om på Twitch, så ber jeg dem om å sette ned oppløsningen til 720p, altså 1280 ganger 720. Og det de pleier å gjøre da, er at de pleier å liksom skrive 1280 ganger, altså 720p her. Det kommer til å fucke seg helt på alle mulige måter, ok? Bare sånn at dere er klar over det. Den skal ikke stå der. Og det har basically med at når dere på en måte, den lille tingen her går basically ut på, ok, right, hva er det? Hvilket format er det selve streamen skal være, ikke sant? Altså det dere ser på skjermen deres, da, ikke sant? Men dere skal ikke adjuste noe med det. Det er ikke det det handler om. Dere skal ta og ha den opprinnelige, som er altså 1920 ganger 1080. Den skal dere ha der. Den er kjempefin. Det kan være at dere har en kanskje eldre PC, og da kommer det til å være 1280 ganger 720. Sannsynligvis, men altså, jeg regner med at det kommer de ikke til å være. Hvis det er de tallene her som står opprinnelig, så gå for de. Og så tar de heller og kjører en sånn oppløsning, altså en nedskalering. Altså, så da blir den basically halvert, eller, ja, det er ikke en direkte halvering. Det er liksom 0,5 halvering, et eller annet sånt. Yes. Så det funker utrolig, utrolig bra, og så kan dere gå og kjøre på med, altså, bilinær, raskest, funker utrolig, utrolig bra. Og så er det jo det der med FPS-en igjen da, som jeg var litt inne på i sted. Hvis du har en beast PC som kjører alt på ultra, og som er super deilig og sånn, så kan du ta 60 FPS. Hvis ikke, så må du, så å si, gå for 30. 60 FPS krever utrolig, utrolig mye av PC-en din, og egentlig så ville ikke jeg anbefalt å streame i 60 FPS hvis du ikke har en ekstra streaming-PC. Altså, jeg har en annen PC som tar seg av selve streamen, og så har jeg en PC som tar seg av gamingen. Og jeg anbefaler egentlig ikke å på en måte prøve å kjøre et eller annet heftig spill på ultra og alt sånt, samtidig som du streamer i 60 FPS, for det kommer til å ta liksom all kapasiteten av PC-en din, og jeg tror liksom, altså, vanlige folk har ikke PC-er som takler det. Den PC-en her takler det sannsynligvis ikke så veldig fint den heller. Så gå for 30, eller gå for 60 da, hvis du har lyst til å pushe det litt. Og igjen da, dette med oppløsning og FPS er veldig koblet til det vi snakket om med altså bitrate.
Hvis du har lyst til å streame i 60 FPS, 720p, hvis det skal se bra ut, så må du gå opp på 3500. Du kan gå ned i 3000, men gå for 3500 hvis du vil at det skal se ordentlig, ordentlig bra ut. Ok? Og hvis du har 720 30 FPS, så kan du legge deg ned i 2000 cirka. Men vi snakket om det i sted, at ikke gå under 2000. Under 2000 så ser det dårlig ut. Ok, hvis nettet ditt ikke takler det, så kan du prøve, men det kommer til å se ut som Minecraft, basically, ass. Så da er det videre, basically til lyd. Akkurat de her har litt mer på en måte, altså hvordan lyden din høres ut. Så jeg har en sånn liten mic boost, basically, på selve hovedmikrofonen min, som er på 2, basically fordi den har litt lav lyd noen ganger. Så da er det fint å på en måte ha 2 da, for da kommer den til å overdøve gameplay i hvert fall, og musikk og sånne ting da. Fordi, altså, i bunn og grunn så vil folk høre stemmen din, ikke sant? Det er sånn, ok, de liker å høre skyte og pang-pang-lyder, de setter sikkert pris på musikk i bakgrunnen, men opprinnelig har de lyst til å høre på den vakre stemmen din, ikke sant? Og så kan du ta og kjøre på med, altså, mono. Mono pleier å funke veldig mye bedre enn stereo ofte. Spesielt hvis du har litt mye sånn bakgrunnsstøy og sånn, så pleier mono å høres bedre ut, basically. Og så er det jo selvfølgelig her, da. Det her er basically, altså, hvilke enheter du har. Altså, begge kan du egentlig sette på standard, fordi forhåpentligvis så har PC-en din klart å detekte hovedmikrofonen din og altså headsetet ditt, eller hovedlydkilden din da, ikke sant? Forhåpentligvis. Men hvis ikke, så bare går du ned her, og så finner du den. Så for eksempel hvis headsetet ditt er et Turtle Beach Elite 800, sånn som det er med meg, så tar du det bare der. Og hvis chatten din, altså, nå bruker jeg en annen mikrofon her, så den mikrofonen dere ser her kommer jo ikke opp der. Men se for dere at mikrofonen min er headset-mikrofonen min da, ikke sant? Da tar dere sånn. Så funker det kjempefint. Hotkeys er det egentlig ikke noe særlig vits å gå innom. Jeg kan bare se på det veldig fort. Det er fint på noen måter, hvis dere har lyst til å på en måte ha litt kontroll da, over streamen deres med noen hotkeys. Så for eksempel start stream da, så kan dere ta og legge inn altså F4, F5, F6, ikke sant, på de her da, for å kunne starte og stoppe streamen din da. Jeg vet at det er noen sånne andre alternativer på scene-switcher. Men vi skal ikke gå veldig inn på det greiene her, for det, altså, det blir litt for avansert for å være ærlig. Men vi skal inn på avansert likevel da, så det blir rimelig avansert, men altså de tingene her er egentlig bare å kopiere. Se over alt det jeg har, og ta egentlig bare og kopiere. Veldig, veldig enkelt og greit. Men så er det en ting som er veldig viktig her da, og det er basically det med, altså, CPU-forhåndsinnstillinger. Fordi gang på gang så ser jeg at det er en del streamere som på en måte, altså, de merker at, ok, ja, PC-en min takler egentlig ikke å streame, ikke sant? Så tenker de sånn her, ok, at da må jeg gå inn på den hovedinnstillingen som tar mest kapasitet av PC-en min. Og så går de inn på liksom, altså, CPU-forhåndsinnstillinger, for altså, den er basert rundt hvor mye kapasitet av CPU-en din, da, eller prosessoren din, som basically blir brukt, da. Og så tenker de, ok, very fast, ok, nå er den på very fast, var ganske høyt, da. Men jeg kan sikkert sette den ned til medium. Nei, det er helt feil. Til og med OBS sier at det er feil. Advarsel, endrer, altså, dere kan sikkert ta og stoppe greiene her og lese gjennom. Men i bunn og grunn, da, så går det ut på at når du setter den lavere, så tar den mer prosessorkapasitet. Så hold dere langt unna den, very fast. Altså, hvis dere har en beast PC, liksom, som er sånn, wow, ultra hack source, ta og kjør på med faster. Men igjen, da burde dere virkelig ha en egen PC som står og tar seg av streamen. Hvis ikke, så kommer dere til å få en gelé-prosessor, og ingen har lyst til å ha en gelé-prosessor. Altså, det kan være at dere har lyst på en geléprosessor, jeg vet ikke, men altså, det får være opp til dere. Uansett, ta opp, kopier de greiene her. Mesteparten av det er liksom default settings. Og prøv å holde den på very fast. Please, please gjør det. Ikke smell prosessoren deres, det er ikke koselig. Den siste lille innsynet jeg har tenkt å gå inn på, er altså dette med mikrofon noise gate. Og den er veldig, veldig fin å ha på. Tips til alle dere som har en mer eller mindre revva mikrofon, sorry for å si det, men det er mange, mange som streamer med en revva mikrofon. Og da anbefaler jeg virkelig å aktivere den her. Da trykker du bare på Enable Noise Gate, basically. Og så kan du ta og aktivere forhåndsinnstillinger da. Da kommer det, basically, til å være sånn at mikrofonen din responderer. Og så burde du egentlig bare, altså, prøv å sitte her, og så bare holder du helt kjeft. Sier ingenting.
Og så ser du på en måte hvor mye støy mikrofonen din skaper, og så setter du de i forhold til altså støynivået. Du setter det liksom litt over, da. Fordi det er basically en noise gate, så det går ut på er at den tar og blokker ut all lyd som på en måte ikke er høyere enn så mye, da, ikke sant? Så det funker utrolig, utrolig bra. Det var egentlig det, og så jeg håper at dere på en måte har fått med dere det dere ønsker. Så kan dere komme med masse andre requests og sånne ting om hva jeg kanskje kan lage sånne tutorials av, da. Jeg tenker at jeg kommer til å lage en del mer innhold, altså relatert til akkurat det her, fordi jeg vet at folk har bruk for det, og det er basically det, altså. Så håper jeg ser dere i neste video av hva enn jeg lager. Det blir sannsynligvis en sånn video som det her, da. Vi får se. Og så håper jeg selvfølgelig at jeg ser dere på Twitch, da. Dere kan finne Twitchen min nede i beskrivelsen, så ta og besøk meg der. Jeg er live hver dag fra 18.00. Så snakkes vi, folkens. Adieu, adieu.